Jep, da vi i gatebilgarasjen. Her holder vi til. Vi jobber her hele vinteren, mye av sommeren, for å holde bilene i orden. For at du skal få en god opplevelse når du på treff, og få sitte på med gatebiltaxi. Kom på treffa i sommer, og følg med i magasinet på oppdateringer. Vi gleder oss til å stå til meg. Det er jævlig, da.